Hei, hei! Nå har jeg vært på tur med hunden min. Jeg har jo en nydelig toller som sitter baki her, som heter Kiara. Og nå rakk vi akkurat å komme oss inn i bilen før det begynte å regne her. Men jeg kjenner at Gud har lagt noen ord på hjertet mitt som jeg skal dele med deg nå. Og det handler om fred og ufred. For en stund siden, i sommer faktisk, så delte jeg en video om forskjellige metoder og måter Gud snakker til oss på. Og så etter den videoen så bare kom jeg jo på at å nei, jeg glemte jo helt å si det vanligste av alt. Og det er jo fred og ufred. Og kanskje det var meningen at jeg skal ha en egen video på det, for det er mye å si om det. Det er jo faktisk en veldig vanlig ting som man kan kjenne på, og du kanskje har hørt det uttrykket at folk sier det. Nei, det der kjente jeg fred på, nei, det der kjente jeg ufred på. Og liksom, for det er faktisk veldig vanlig at Gud vil gi oss fred når det er sånn der grønt lys, og at det er ufred når det er rødt lys. Og dette her må vi akte på å ta til oss, at Gud bruker faktisk denne metoden til å tale til oss på ganske mye. Men det kan bli misbrukt, altså det er, altså vi mennesker også har jo følelser, altså vi kan kjenne på fred vi også, ufred over ting som er bare oss menneskelige følelser, ikke sant? Så man må lære den hellige ånd å kjenne, og liksom lære seg å kjenne forskjell på hva som er fra Gud, og hva som bare er våre egne følelser, for der tror jeg mange har misbrukt og bare sagt, ja, jeg kjenner Gud, sier fred på det der, altså så er det egentlig bare deg selv. Og sånn kan jo skje. Vi er jo mennesker alle sammen som skal lære, men det er faktisk en metode som Gud bruker. Og jeg har lyst til å dele et par sånne historier med deg, hvordan Gud har brukt det i mitt liv, altså han bruker jo det hele tiden. Men jeg skal gi deg noen eksempler så du forstår hva jeg mener. Kanskje du er litt ny på veien og du vet ikke helt hva jeg mener med dette. For noen år siden så reiste jeg til India, og da var ikke jeg så vant med å høre Guds stemme. Jeg hadde ikke liksom lært helt det. Jeg var fortsatt ung og sånn. Men jeg husker så godt en hendelse. Jeg satt på en restaurant, og vi hadde blitt invitert av noen pastorpar eller et eller annet. Og vi skulle spise der, og de hadde bestilt noe mat. Og jeg husker at det var bestilt vårruller til meg. Og jeg var jo ung, og jeg ville ikke være frekk. Jeg visste jo det å ikke spise maten der, det er akta på som frekt, altså. Det gjør du ikke, ikke sant? Når noen har bedt deg ut sånn. Så kom maten, og vet du hva? Jeg fikk så ufred ut av det blå. Altså, jeg bare kjente det hellige ånd sa til meg med all skreik inni meg, ikke spis den maten der sånn. Jeg fikk så ufred, jeg kjente det ved hele meg, den maten der, ikke spis den. Og jeg var jo ikke vant med å høre Guds stemme i det hele tatt. Jeg merket jo at dette her var så ufred, og det bare kom sånn av det blå. Men vet du hva, jeg hadde jo ikke guts til å ikke spise den maten. Så jeg spiste den selv om jeg visste at jeg burde ikke gjøre det. Altså, jeg kjente det så sterkt inni meg at jeg skal ikke spise den maten. Men jeg gjorde det, vet du. Og hva tror du skjedde? Å jo, da jeg ble så syk. Å, jeg ble så syk. Og jeg kastet opp, og det kom alle veier. Det var helt grusomt. Og de var jo så bekymret for meg, vet du, jeg var så syk. Det gikk heldigvis over, det var jo ikke mer enn en dag eller to. Men det glemmer jeg aldri! Og det satt en støkk i meg, og der lærte jeg, vet du hva, hvis du ikke hører på den ufred og fred-følelsen, altså, så kan du virkelig få kjenne det, altså, da får du konsekvenser. Det er jo ikke at Gud straffer deg, nei, du velger bare selv å spise maten, selv om Gud skriker inn i deg, ikke spise den, ikke sant? Og sånn har det vært, og det har vært andre episoder også. Jeg husker en gang at jeg var i Syden, og så skulle jeg hjem med et fly. Og når jeg trøkket mine bein inn i det flyet, så altså, det kom så ufred over meg. Skikkelig ufred, og jeg er ikke redd for å fly. Det var ikke noe grunn for at jeg skulle kjenne ufred i det hele tatt. Jeg visste at dette kom ikke fra meg. Altså, jeg bare kjente skikkelig at her er det noe galt med dette flyet her. Sånn. Og jeg bare kjente at nå, nå er det på tide å be, for å si sånn. Altså, kjente det veldig spesielt, for jeg kjente ikke at liksom, det var sånn at jeg skulle ut av flyet og ikke på flyet, men jeg kjente bare be. Det er noe som er galt med dette flyet, og bare be, liksom. Og jeg begynte å be, og jeg ba, og ba, og ba, jeg kjente på en ufred. Og jo da, vi tok av flyet, og det var opp i lufta, og med en gang vi hadde kommet opp i lufta, så sier jo piloten, det er noe galt med flyet, og vi må nødlande. Og rett ned igjen. Og heldigvis gikk jo alt bra. Men jeg ba da, altså. Jeg ba og ba og ba, og jeg kjente den ufreden. Her er det noe som ikke stemmer.
Og vet du hva? Det, den følelsen der, den opplevelsen der, det har gjort noe med meg. Nå vet jeg det, at det her må jeg høre på når jeg får en sånn følelse. Det kommer ikke fra meg, det kommer fra Gud. Og jeg har fått mange andre sånne opplevelser med fred, hvor jeg har liksom bedt og søkt Gud om, Gud, skal jeg gå denne veien? Skal jeg flytte dit? Eller skal jeg ta denne jobben? Hva skal jeg gjøre? Og så kommer det enten sånn veldig fred, eller så kommer det veldig sånn ufred. Og det her må man akte på, for jeg har hørt historier av mennesker som har vært frelste folk, ikke sant? Og som har visst at Gud taler på denne måten, og de har kjent på den ufreden. De kjenner at de var på vei inn i en bygning, på vei inn i et rom, på vei til et menneske, eller på vei et eller annet sted. Og så kjenner de bare på den ufreden. Og Helligånd skriker jo inni deg med den ufreden. Ikke gå dit, ikke dra dit, bare ikke gjør det. Og så trosser de det allikevel, for det er ikke noe logisk grunn i deres hue, ikke sant? Det er ingen logisk grunn, hvorfor skal jeg ikke dra dit, liksom? Det er jo, hva er problemet? Og så bare gjør de det, og så skjer det noe helt grusomt. Og det er forferdelig når vi ikke hører på det, så akt på det, at Gud taler på den måten med fred og ufred. Og søk når du ber til Gud, og du søker Gud om retning, og du søker Gud etter svar, så ikke bare forvente at du skal høre ord, men kjenn etter, føler jeg fred, eller kjenner jeg på ufred over denne situasjonen her sånn? Kjenner jeg bare at dette her blir ikke bra, for at du vil kjenne det, du vil kjenne skikkelig ufred, du vil ikke liksom kjenne, sånn, du får ikke fred, rett og slett, du bare får ikke fred over den situasjonen. Men hvis det er fra Gud, så vil du bare kjenne sånn glede og fred, rett og slett, hvis dette er fra Gud. Så bruk det, men vit også, selvfølgelig kan vi mennesker også våre følelser spille inn, men når du lærer Helligånden også å kjenne, og du klarer å skille på dette, så vil du også merke at det er en forskjell. Det er en veldig stor forskjell, og når Gud kommer med sånn ufred, altså, så er det ikke bare sånn våre fryktfølelser, og liksom bare, å, jeg har egentlig ikke lyst, og liksom, jeg kjenner litt ufred på det, for jeg har ikke lyst, liksom. Nei. Mange ganger så er det sånn der, det går i hele deg på en helt annen måte. Og mange ganger så gir det jo ikke noe mening, for at du selv kanskje føler ikke noe grunn for hvorfor skal jeg kjenne ufred på dette her. Det er jo ingen logisk grunn. Kanskje du skal i butikken, og plutselig så kommer det bare over en sånn ufred over deg. Da er det Helligånd som sier, ikke sett deg i bilen, ikke dra, ikke sant? Men dette her er jo bare sånn man må lære seg. For at han vil la deg få lov å vite hva han mener og hva han tenker, altså. Men det er viktig å høre på det, og gå på det, og ikke trosse det, selv når ikke du forstår, og det gir ikke noe mening for deg. Men hør på den ufreden hvis du får det, og hør på den freden når du får det, for dette er absolutt en metode som Gud bruker, og som han taler til oss på. Jeg håper dette var hjelp for deg. Og at du får være litt mer oppmerksom på at Gud kan bruke dette i ditt liv. Husk å like og dele denne videoen. Abonner gjerne på min YouTube-kanal. Det er veldig fint om du gjør det. Gud velsigne deg. Ha det godt.